Da har vi med oss Henrik. Fra Sverige. Henke, Sverige. Han med for å lære å fiske. Ja. Vi må ta det litt forsiktig med han i år. Han har vel tenkt å vinne fiskefestivalen i år, så vi går ut og ser om vi får til det. Ja. Prøv oss på stor froskme. Froskme, lange. Kanskje skate. Ja. Er det mer vi håper på? Makrell. Makrell, ja. Og svartål. Og svartål. Ja. Været er upåklagelig, skyfritt, meldt 5 sekundmeter nå på formiddagen, avtagende til 3 utover kvelden, nordlig, og lite sjø, det var i hvert fall lite i går kveld, så jeg regner med det fortsatt er lite. Sommeren har kommet, vi er i slutten av juni, så det blir bra. Han blir bra. Og konsertene er i gang på den riktige gården. Continue. Det blir som det blir! Ja, ja. Det blir noe bra tur uansett. Hei så lenge! Og svømme så langt du er klarer. Det er ingen tann i fjallet.
Blåkjeks. Blåkjeks, ta mine. Skal dere to være kompiser. Det var sikkert en blodlange det også. Ha ha.